Diagonalgang bruker vi i slake motbakker, middels bratte motbakker og i bratte motbakker, og til akselerasjon i rykk. Den aller viktigste oppgaven er all tyngde på ett ski. Det krever god balanse, og det gir god balanse. Pass på å utnytte tyngdekraftig et tidlig og kontant trykk rett ned i underlaget. Det gir sikkert feste og optimalt trykk på hvert ski. Start frasparket ned i foten og i ankeleddet. Trykk gjennom fotballen. Fullfør frasparket fyrig du spenner av. Høfti og tyngdepunktet er høyt oppe og langt fremme i øvre posisjon. En veldig sentral oppgave er lang og avspent armpendel med låg skulder. Pass på å slippe staven bak når stavtaket er avsluttet. Ivrigkroppen bør være stabil, lite bevegelser opp og ned, minimal rotasjon i høfti, all kraft skal gange gjennom kroppen. Typisk for diagonalgang er optimal framdrift, stor kraft i både arm- og beinarbeid, og samtidig god avspenning. Her ser vi to helt forskjellige måter å løse den samme motbakken på. Først Emil Jønsson med veldig høy frekvens. Etterpå Eirik Bransdal med veldig stor kraft i hvert fråspark. Han glir mye mer på skiene sine. Rykk i avslutningsfasen i et langt løp er ekstra krevende teknisk. Her ser vi mange av verdens beste langrennsløpere i middels bratt motbakke. Vi ser at det er veldig mye som er felles. God balanse på ett ski, høyt tyngdepunkt i øverste posisjon, tidlig trykk rett ned i underlaget, låg skulder, veldig rasjonell og effektiv måte å gange diagonalgang på.